Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Vi alle er her for en grunn. Eller, du er her for en grunn. Og du vil vite hvordan du kan vokse i subscribers på YouTube. Jeg har fått masse spørsmål om jeg kan ha en video der jeg viser enten hvordan jeg redigerer Instagram-bildene mine, hvordan jeg redigerer YouTube-videoene mine, eller hvordan man generelt bare vokser i subscribers på YouTube. Jeg har tidligere gjort en video der jeg gir noen tips til videoideer, så hvis du har en kanal og lurer på hva du skal lage, hva du skal filme, så vil jeg sette videoen. Jeg har mange, mange fine ideer der. Det er ideer jeg har gjort selv, som jeg personlig liker ganske godt, og det er sånne fine starter pack-videoer, skulle du si, som når du først starter YouTube. Så hvis jeg var der og lurer på hva jeg skal filme, så vil jeg godt sette den videoen. Jeg kan linke den opp i hjørnet her et sted. Men så kommer det da til når du faktisk har en kanal. Jeg føler jeg sitter veldig mye sånn, så jeg beklager. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Men ja, så kommer det faktisk til når du har en kanal, og du poster videoer sånn her, og du har lyst til å vokse i subscribers. Det er dritvanskelig å vokse i subscribers. Jeg må bare si det. Det er dritvanskelig. Det er mange som starter YouTube og tror at det er bare å poste en video, og så går du viral, og så tjener du tusen, hundrevis av millioner kroner. Men det er ikke sånn i det hele tatt. Jeg selv trodde i starten at det var bare å poste en video eller to i uka, og så kom alt å ordne seg, så kom jeg til å bli famous og verdenskjent. Nei, honey, det er ikke sånn det fungerer i det hele tatt. YouTube er en jobb. Det er en full-time job. Og det er mange som tror at det er bare å filme, det er bare å legge ut, liksom. Nei, det er ikke bare å filme, det er ikke bare å legge ut. Det er faktisk en full-time job. Det er faktisk en workout session, nesten. Det er tungt. Det er hardt arbeid, det er mye planlegging som skal til. Det er bare så mye som skal til for at du skal nå langt. Jeg vet jeg babler mye nå, men vi kommer til å bable kjempe mye i videoen her. Fordi at dere må vite hva dere skal gjøre, og hva som skal til for å vokse i subscribers. Men før vi hopper inn i videoen, ta en pause. Klikk abonner-knappen nedenfor, og klikk på bjella som er rett ved siden av abonner-knappen. Sånn at du får et varsel hver gang må legge ut en video på YouTube. Du går ikke glipp av noe. Det er helt gratis. Og det, folkens, det er jo bare YOLO swag. Så nå skal vi bare hoppe rett inn i videoen. Så, første tipset mitt er film. Bare film. Film alt du tenker på. Alt du bare liksom kjenner på. Bare film det. Å ha mange videoer på lager er en god ting på YouTube. Du må alltid komme med nye ting, nye ideer, nye videoer. Så bare film. Jeg vet det kan være veldig kleint i starten. Når man har startet en YouTube-kanal, så kan det være dritkleint å starte med film. Fordi man sitter basically og snakker til seg selv. Basically, jeg ser bare på meg selv akkurat nå. Men for meg, jeg er jo så vant til det. Så for meg så føles det som at jeg snakker til dere. Men egentlig så sitter jeg alene på et rom, akkurat når jeg er på kjøkkenet, og snakker til et kamera. Basically. Så bare film. Det kan være veldig kleint i starten. Spesielt når jeg har vlogs og sånn, så synes jeg det er veldig kleint fordi at jeg vet ikke helt hva jeg skal si og sånn. Så det blir veldig mye babling og sånn her. Men det er det vi har redigering for. Så hvis du føler at du bare babler og ting du sier ikke gir mening, det går bra. Du kan klippe det til å gi mening etterpå. Dere aner ikke hvor mye jeg babler og sier ting som ikke blir med i videoene mine. Fordi at jeg bare snakker, liksom. Så, hvis jeg var det, bare film og film og film. Det er kleint, men det kommer til å bli så mye bedre etter hvert. Hei alle sammen, Ruby her. Og dette er bare en kort liten reklamepause. Jeg har samarbeidet med en klesbutikk som heter Chiquelle. Chiquelle er en eksklusiv svensk merkevare som selger klær, tilbehør og vesker til unge og moterike kvinner. Og jeg har vært så heldig å få samarbeidet med dem i videoen her, så nå skal jeg vise dere litt av klærne jeg har mottatt fra dem. Jeg har allerede to plagg fra Chiquelle på meg akkurat nå, og det er da denne gode teddygenseren. Den er så god og varm, og stoffet er så sykt nice. Jeg fikk velge ut alle klærne her selv, så det jeg sier nå er liksom min mening. Jeg sier det ikke fordi at jeg har fått det her sponset. Jeg sier det fordi at jeg faktisk liker varene her, og jeg har fått valgt det ut helt selv. Genseren har en sånn liten glidelås oppe her, sånn at du kan åpne og ordne en krage hvis du har lyst. Det andre jeg har på meg er denne buksa fra Chiquelle.
Den kjempefin. Eneste jeg måtte gjøre var å klippe den litt i bunnen, fordi at den var litt for lang til meg. Men den så fin og veldig stretchy. Passer sykt godt nå som jeg gravid. Jeg synes ikke det ubehagelig å ha den på i det hele tatt. Og den dekker magen min. Jeg får en sånn fin form på magen. Man kan også bruke den her når man ikke gravid også. Jeg kjente å bruke den masse etter at babyen min kom. Men akkurat nå så synes jeg den kjempebra å bruke, siden ja, det er ikke så veldig mange bukser som passer meg. Fordi at jeg har ikke så mange bukser som er stretchy nok for magen min. Men den her er helt perfekt. Og så har vi den her fine, hvite, oversized strikkagenseren. Den har skikkelig god og varm stoff. Den er skikkelig stretchy. Ja, den er bare kjempegod og varm. Den her kommer jeg definitivt til å bruke mye i vinter. Og i tillegg så er det en fin genser til å holde lille magen min varm i vinter. Og helt til slutt så fikk jeg genseren her. Den er så sykt god, folkens. Dere aner ikke. Jeg ønsker dere kunne bare kjenne på stoffet nå. Jeg har merket at nesten alle klærne til Chiquel er skikkelig sånn god. De har sånn god stoff. Jeg kom litt nærmere sånn at dere kunne se ordentlig hva jeg mener med stoffet. Se hvor sykt fint, folkens. Herlighet. Elsker den her. Så ja, liksom men, det var alt for denne lille hålen her. Jeg håper du likte, og hvis du liker klærne fra Chiquel, gjerne klikk deg inn på nettsiden deres og se hva de har der. Jeg vet at de har masse fine klær der. Og så kan vi hoppe rett tilbake i videoen. Tips nummer to er å finne ut hva sjangeren på kanalen din skal være. Alle har en type sjanger på kanalen sin. Jeg vil si sjangeren på min kanal er veldig typ som girly, storytimes, sminke, gutter. Ja, dere skjønner, bare sånn typisk jentekanal. Mens andre kanaler har sånn komedie, og noen har sånn familiekanal, og noen har sånn DIY-kanal. Det finnes masse typer forskjellige sjangerer på alle slags YouTube-kanal. Så mitt tips er å finne ut hva din sjanger er. Ja, du kan poste randome ting, eller sånn ting som du føler for, og sånn, i dag vil jeg ha komedie, men i morgen vil jeg ha noe seriøst, eller i morgen vil jeg ha gutteting, men dagen etter vil jeg ha jenteting. Du kan ha det også, men det er veldig forvirrende for seerne dine, fordi seerne dine subscriber til deg, fordi at de liker å se på en spesifikk content. Og da mener jeg ikke at du skal alltid poste sminkevideoer hvis du er interessert i sminke. Da mener jeg ikke at du skal bare, ok, sminke er det jeg gjør, og poste alltid sminke. Nei, men du kan gjøre sminkerelaterte ting, som for eksempel sminke-challenges, og kommer ikke på det akkurat nå, men bare ting sånn innenfor sminke. Det trenger ikke alltid være en video der du bare sitter rett opp og ned og sminker deg. Du kan gå ut, for eksempel sånn buying makeup at Ulta. Jeg vet ikke, jeg er ikke så flink med sånn merke og sånn. Men ja, du kan gjøre liksom forskjellige ting innenfor sminke, og ikke bare en kjedelig video hver gang der du bare sitter og sminker deg, hvis dere skjønner hva jeg mener. Tips nummer tre er redigering. Ok. Redigering får jeg så mye spørsmål om. Ruby, hva bruker du til å redigere? Ruby, hva bruker du til å filme? Ruby, hvordan redigerer du? Og bla bla bla, hele tiden. Og det de fleste ikke vet er at nedenfor i infoboksen så forteller jeg alltid hva jeg filmer med og alltid hva jeg redigerer med, men det er ingen som leser infoboksen. Akkurat nå så redigerer jeg med Vlogstar. Det er en app der du kan redigere videoer, YouTube-videoer, bare videoer generelt, vlogs, alt du vil egentlig innenfor video. Men egentlig til vanlig så redigerer jeg med dataprogrammet Wondershare Filmora, men siden jeg filmer med telefonen så orker jeg ikke å legge over alle videoene mine på PC-en, så da redigerer jeg bare på telefon. Og jeg liker det redigeringsprogrammet jeg bruker nå, så jeg tenker å bruke det en stund fremover til jeg skaffer meg et kamera. Men ja, det finnes masse redigeringsprogrammer. Du må bare prøve deg ut. Jeg startet å redigere på, hva heter det? Windows Movie Maker. Ja, herregud, jeg startet å redigere med det, og med andre ord, det er trash. Det er veldig dårlig, det er veldig sånn skikkelig nybegynner, det er below nybegynner til og med, det er bare sånn skikkelig, skikkelig nybegynner. Men det var en start. Det finnes sykt mange redigeringsprogrammer, du må bare pick and choose egentlig, det er ingen som er bedre enn andre. Det er sikkert noen som har mer effekter enn andre og sånne, men det liksom spørs på hvilken type redigering du sikter for. Hvis du sikter for en veldig sånn morsom og veldig sånn komedisk redigering, så ville jeg ha hatt et redigeringsprogram som har veldig mye effekter, veldig sånn morsomme effekter, kanskje
morsomme lydeffekter og sånne type ting. Men hvis du sikter for en sånn veldig sånn clean, altså veldig ren, enkel redigering, sånn som jeg har, jeg føler jeg har ganske ren og enkel redigering, så funker apper som Vlogstar eller dataprogrammer som Filmora veldig godt til det. Så du må egentlig bare finne ut hvilken type redigering du har på din kanal. Tips nummer 4 er musikk. Musikk er veldig viktig. Musikk er kanskje noe av det viktigste i hele videoen din. Jeg har hatt veldig mange videoer der jeg har stått og snakket akkurat som jeg gjør nå, men de har endt opp med å være så sykt kjedelig og lang og bare langdryg fordi at det ikke er musikkene. Det er ingen som kommer til å gidde å se en video der du sitter og snakker i over et kvarter, og det er helt stilt i bakgrunnen, bare stemmen din som er der. Det blir veldig kjedelig å høre på, så jeg anbefaler å ha en liten sånn rolig bakgrunnsmusikk i bakgrunnen som jeg har nå. Og du må passe på å ikke bruke copyrightet av musikk. Altså du må passe på at det er musikk som man kan bruke på YouTube, i YouTube-videoene dine. Fordi det er noen musikker som er copyrightet. Da kommer du til å få en advarsel av YouTube. Så bruk sanger som er ikke copyrightet, uncopyrighted. Bare søk på sånn free uncopyrighted background music på YouTube. Så dukker det opp masse sanger som man kan bruke i videoene sine. Så jeg ville anbefalt å gjøre det. Tips nummer 6. Nei, herregud, det er 10. Tips nummer 6. Clickbait er greit, men pass på at mesteparten av videoen din handler om tittelen din. Det er mange som blir dritirritert, og da mener jeg dritforbanna, fordi at de klikker på en tittel og tror at det er det de skal se i videoen, og så handler ikke videoen om tittelen i det hele tatt. Jeg er en av de som blir dritirritert på sånne videoer som er overly clickbaita. Så bare pass på at tittelen din faktisk er det som er i videoen. Det er greit med litt clickbait, det er greit å lure folk av og til for å få kliks. Jeg gjør det selv, men når du liksom clickbaiter sånn skikkelig, at tittelen din har ingenting med videoen din i det hele tatt, det er da det går over grensa. Og jeg tror YouTube har blitt skikkelig streng på det med clickbaits nå, så jeg tror faktisk videoen din blir faktisk tatt ned om det er så clickbaita. Så ja, pass på det med clickbait. Tips nummer 7 er å poste konsekvent. Og det jeg mener med å poste konsekvent er at du poster ofte, og kanskje på samme tid, og kanskje på samme dag. Det er veldig lurt å poste regelmessig på YouTube, fordi selv om du bare har, si, 10 subscribers, så hjelper det veldig på kanalen din at du holder deg konsekvent, og at du poster ofte. Fordi da ser YouTube at du er en veldig aktiv bruker, og da kommer de til å anbefale videoen din til flere folk. Bare post ofte. Som jeg sa i starten, film. Bare film. Tips nummer 8 er å reklamere. Reklamer, reklamer, reklamer. Det er så viktig å reklamere på videoene dine. Reklamer på Instagram, reklamer på Snapchat, reklamer på TikTok, reklamer på Facebook. Every fucking where. Bare reklamer, uansett om du føler du ikke har nok følgere, eller mange følgere og sånn her. Bare reklamer uansett, liksom. Fordi det kommer alltid til å være noen som ser den reklamen, og så går de på videoen din og ser den. Og så kan du også få vennene mine til å reklamere for deg. Når jeg først startet YouTube, så spurte jeg vennene mine, hei, kan dere kanskje gi kanalen min en liten shoutout? Kan dere kanskje fortelle det til venner og familie og sånn? Og jeg hadde så snille venner som faktisk gidda å gjøre det for meg. Etter hvert så begynte jeg å bygge meg opp i subscribers. Jeg reklamerte selv. Jeg fikk vennene mine til å reklamere. Noen av vennene mine reklamerte til og med uten at jeg spurte og sånn, fordi de er bare så snille og søt. Jeg tror faktisk det hjalp meg veldig for å liksom bygge opp i subscribers. Fordi at jeg reklamerte så mye som jeg gjorde, og vennene mine reklamerte for meg så mye som de gjorde. Nummer 9, og mitt aller siste tips, er intro. Det er så viktig med intro. Du må ha en bra intro. Fordi introen din er de første sekundene i videoen din som forteller seerne dine om de har lyst til å fortsette å se videoen eller ikke. Hvis du har en whack og trash intro, så kommer folk til å klikke seg ut av den videoen. De kommer til å klikke ut med en gang. Men hvis du har en bra intro som fanger seerne dine fra første sekund, og som er gøy og spennende, da kommer folk til å vil se videoen din lengre. Så lag en god intro. Det finnes mange sånne intro-templates på YouTube. Det var alle tipsene mine for denne gangen. Jeg håper du likte alle tipsene her, og jeg håper virkelig det hjalp deg og din kanal. Eller hvis du har tenkt å starte en kanal. Og hvis du likte kjempegodt, ikke glem å like og abonner igjen for. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!